Hayati, Diego Santa Cruz, Niklas Suzuki, Erik Brenden, Fredrik Gustafsson og Ezekiel Belto mot Mistreken. Og så er greven her å bryte en fastning av Brara. En spiller som spiller mot Tenstad. Tenstad legger at det er Solbakken. Solbakken der igjennom. Ta Oliver! Oliver igjennom! Og så Oliver, ja! Han spiller i støtte på Traore. Traore på egen banehalvdel. Kommer Nyversund. Oppa på Nyversund. Inn på Øfoss i banehalvdel. Men i kul blir spilt opp ned mot dørene der. Kommer et endelig til. Og sier vær så god, Aldrin, her har du den ny, dårlig sjanse som blir misbrukt av Nyversund. Kom igjen, et kjempe, og så er Solbakken igjennom! Og så tar du på kampen vår! Solbakken, ja! Ja! Solbakken! Solbakken! Han flyter! Han flyter! Hele tunnet! Han flyter! Hele Nyversund! Han flyger i mål! Så er vi 20 sekunder opp på under 10. Så er på overtiden. Der er vi opp på midtstreken. Rett på en Nyversund-spilling. Blir en lampe inn. Der er Petter Sjenstad, vinner den. Opp til Oliver Berg som bare beiler den inn. Og tar innkast for Nyversund. Der vi er på overtid av overtiden. Og kan du bare se på folkene om. Og der gjør det! Og der går vel den! Nei! Har ikke bløst seg enda, men det er vel verdt ulykt! Ja! Og det var tre poeng som Ufoss absolutt måtte ha, skal du være med, og ha noe som helst sjans til opprykk i denne divisjonsligaen. Ligger bak Alta med en haug med poeng, men allikevel veldig viktig å få denne skåringen fra Solbakken, og tre poeng og en seier inn i ferien. I dag det er ferdig her i Nybergsund, så er det også fotballferie i 2. divisjon. Og vi er tilbake opp med Valles i en hjemmekamp den 28. juli på Raufoss. Inntil da så er det på hjemmeår tilbake opp til Rallo Toten med tre poeng til Raufoss ifra Nyversund. Nå tilbake opp til studio. Ja, bra oppføring i hvert fall. Ja, det er spennende å høre på sikkert. Det her er artig å høre på. Nei, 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 n